What? Er det en knapp som bare åpner kartet? Hei, velkommen til kanskje vi gjennomfører og finner nye ting. Ja, det gjør vi. Typisk. Men vi har ikke plass. Vi har ikke plass. God gammel slager. I forrige episode så leita vi etter ting. Vi fant gjødsel, som er kanskje one hit kill. Hvem vet? Lemboss senere? Hvem vet? Tviler sterkt på det. Jeg vil tippe at det er mer at du bruker det på en eller annen plante for å komme deg videre. Som ja. Plante som blokkerer din vei. Det er nok det. Det er nok det. Så i dag, nå, så skal vi fortsette å gå rundt og fortsette å åpne dører. Både ugledører og vanlige dører, si. Og så, ja, vi sliter egentlig litt med å finne hva det er vi skal gjøre nå. Vi skulle sjekke hoveddøra, hvertfall. Det ble vi enige om. Og så kommer det en hund. Oi. Det er litt, det er sånn, sånn jeg har ofte... Det er litt dårlig ettertanke, Chris. Du kunne liksom lukket døra. Det var nesten liksom, som var litt høflig, og lot den komme inn til å lukke. Ok, greit. Sånn, lukker vi. Nei, det jeg skulle si var at det som er litt artig, det er jo at hvis det er en ting som alltid er fascinert med videospill, så er det hvordan de velger å designe, eller hvordan de velger å begrense spilleren sitt område å bevege seg på. Ja, sånn i forhold til hunder som utenfor døra. Ja, for eksempel. Og for eksempel, jeg synes en av de morsomste er jeg har jo drept sånn 6 av disse hundene allerede, så det er litt sånn rart at jeg skal la 3 stykk skremme meg. Ja, det jeg er alltid fascinert med hvordan de velger å begrense spilleren. En av de morsomste er jo i Hitman Absolution, tror jeg. Den synes jeg var skikkelig morsom. Fordi der har du på en måte, du er i en sånn liten litt av bygd i USA, tror jeg, eller noe sånt nå. Mm. Litt sånn redneck country. Der du skulle ut, fordi du ser liksom bare, du kommer med en bil inn til byen, går ut av bilen, og så ser du bak deg, da er det en sånn lang vei foran deg. Da skulle du tro at du bare kan gå hele den veien. De aller fleste, ikke de aller fleste, men mange spill, ville jo valgt å begrense deg ved å bare putte en usynlig vegg der, som er skikkelig ukreativt og kjedelig. Hitman Absolution, synes jeg var dritkult. Hver gang du går til en vei, der er det togspor, og hver gang du kommer til togsporet, så kommer det et tog forbi, sånn med uendelig lange tog da. Det er dritkult. Det er jo ganske bra egentlig. Det er moro, det er en kreativ måte å gjøre det på. Og her er det også en ganske kul måte å gjøre det på. Det er bikkjer utenfor, du har ikke lyst til å gå ut. Det gir full mening for deg. Men jeg skulle gjerne likt å bare drepe dem. Skulle gjerne likt det, men ikke sant. Det kommer flere, det blir født valper hele tiden. Ja, ikke så. Disse, dem tror jeg må. Har du ikke sett en høygravid død i bikkjeren da? Nei. Den er en sånn hidden lore. Du ser den. Hvis du ser ekstra godt med night vision goggles in real life, hvis du har det på deg mens du spiller spillet, så ser du morra bak i skogen der. Skjønner. Little known fact med Resident Evil. Men bare i remaster da, hadde ikke hardware til å gjøre det på originalen. Hardware limitations. Så i originalen så eller, er er det hvis du ser den spiller spillet med VR? Sure, ja. Da ser du det. VR som har night vision. Ja, som har night vision. Eller hvis du har på en night vision goggles utenpå VR-brillene, ja. På ekte, da funker det. Skjønner, det er veldig. Så kan vi legge fra oss. Nei, det var feil knapp. Hvis for jeg hadde jo en nøkkel som kind of egentlig passet inn der. Og det var den der mansion key jeg hadde tidligere. Men da jeg brukte den på nok dører, så sa den this key is useless. Would you like to discard it? Ja, sa jeg. Fordi den spillet fortalte meg jo at denne tingen er ubrukelig. Mm. Så det hadde vært veldig kjipt av spillet dersom det sa at eller dersom det løy. Det kan jo ikke være tilfelle. Det kan umulig være tilfelle. Nå kommer det et monster. Nei, det er ikke det. Men det er veldig mange forskjellige dører i dette huset. Det er det. Du skulle det trodde at de liksom hadde standardisert det litt. At de hadde bestilt dør fra samme leverandør. Men ja. Det gjorde de ikke. Nå litt fra spøk til alvor der. Jeg for det første er enig med deg. Det er veldig mange forskjellige. Jeg synes også det er kult gjort. Fordi ifølge realistiske standarder da, så ville det jo vært logisk å ha like dører. Men nettopp fordi det er et spill, tror jeg,
Og av det loading screen så tror jeg det er plassert sånn, så du faktisk skal huske det. Drittsekk gjort mot artistene da. Tegn en ny dør for hvert jævla rom du går ja, inn i. Det er det jo. Skjønner det er det jo. Seriøst, sjef? Ja, ja. Skal ha 365 dører. Det er litt som, jeg vet at forskjellige typer, altså forskjellige spillselskaper, utviklere, sånne store hus liksom, store spillhus, de har jo egne, jeg vet at de som lagde GTA for eksempel, når jeg gikk med NTO, så fortalte foreleseren min meg at i Rockstar så har de en nose guy, ja. Som lager neser, sånn hele dagen, hver dag, ja. I sånn veldig lang tid. Det kan jeg skjønne. Fordi de vil at liksom, ja, folk skal se litt annerledes ut da. Fra hverandre. Tenk deg, jeg tenker å ha den jobben. Du liksom, åh shit, jeg skal bli spillutviklerne hvis du... Og så blir du ansatt i Rockstar og sånn, yeah, you're gonna make noses. Yeah. For the rest of your goddamn life. Åh, og så får du noen Rockstar-tativering, så du aldri kommer deg unna. Det blir veldig mørkt, veldig fort. Nå innså jeg faktisk en ting. Ja. For jeg tror det er to episoder siden, så sa vi at du skulle begynne neste episode med å fortelle historien om tativeringen din. Oh, ja. Og så glemte vi det helt. Sa du det? Jeg husker at du sa det. Enten så var det at jeg tenkte det, at vi skulle gjøre det, ja. Eller så var det at jeg sa det. Kan du fortelle historien om tatueringene? Jo, jeg gikk til en tatueringsskjappe, og så tok jeg... Det er litt tatt. Nei, det er bare at jeg er veldig glad i tegneserien One Piece. Mm. Og så da har jeg tatt en tatuering med... et emblem fra den tegneserien på min hånd da, på min arm. Og kalt opp bikkja mi etter hovedkarakteren i den serien. Vet du hva, det er faktisk glemt. Helt ærlig. Ja, det er det. Ja, fordi nå er, ja, fordi det er en kar som heter Alphonse, ikke det? Ja. Nei, ikke One Piece. Okay. Det er i Fullmetal Alchemist. Åh, det er det, ja, ok. Ja. Ja, fordi bikkja di heter jo Alphonse, er det ikke det? Nei! Åh, det er ikke det? Nei, nå... Åh, har jeg sagt feil navn på den tidligere episoder? Ja, hele tiden. Åh, hva er den egentlig heter for noe? Geir Kåre. Geir Kåre, ja, stemmer. Men jeg har aldri snakket med Matt i munnen. Ja, det går bra. Det går helt fint. Philip har introdusert en artig ny sjokolade til meg som bare 80 pluss folk eter. Jeg kan ikke tro at du aldri har sett den før. Jeg har det, da. Jeg har det. Jeg har det. Men det er jo bare folk over 80, og du som heter den, eller ikke? Mm-hmm. Ja. Jeg tror terskelen er sånn 45. 45, ja? Ja, ja ok. Ja. Når du begynner å bli litt sånn... Du vet sånn der sånn mødre som kun går i jeans og en bluse. Oh, yes. Og fedre som kun går i gantjakker. Mm-hmm. Det er den typen. Ja, det er den typen. Det er den typen folk, ja. Den typen folk. Og Philip. Ja. Ja. Greit nok, greit nok. Har jeg noen planke? Jeg så det, du plukket opp en planke. Ja, jeg plukket opp en planke. Legg den i den boksen. Eller? Ja, når vi til slutt går forbi der, så ja. Skal jeg legge den fra meg. Det kan være kjekt å legge den nede i den boksen, vet du. Ja, vi får sikkert gjøre det siden. Ja. Du kan ta det i neste episode, kanskje gjennomfører? Kanskje, nei, åp! Kanskje vi gjennomfører oss. Åh, faen, unnskyld. Unnskyld. Gang på gang. Unnskyld, gangen har skjedd to ganger maks, er det ikke det? Ja, da er det gang på gang. Oh, that's true, that's true. Damn, er det der det kommer ifra? Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje vi gjennomfører. Hvis du liker det vi prater om, så kan du sjekke ut resten av spilllista nederst til venstre. Hvis du har lyst til å sjekke ut den nyeste videoen på kanalen, så har du den øverste venstre. Twitch, Instagram, Facebook og The Tweets har du til høyre. Og hvis du har lyst til å abonnere på kanalen, så er det jævlig kult da.